open this gate. Tear down this wall. Jeg heter Semra og 50 år. Mine landsmenn tyrkere kom hit til Drammen for ca. 50 år siden. Drammen en mangfoldig by, og alle innbyggerne har klart å leve harmonisk med hverandre så langt. Jeg tror de kommer til å gjøre det videre også. I disse vanskelige koronatider ser vi at nasjonalitet og religion har veldig lite å si, og menneskenes største berikelse er å vise samhold og solidaritet i disse vanskelige tider.